Åh, oh god. Ok, folkens. Nå vet ikke jeg hvordan dette ser ut. Jeg har egentlig ikke tid til dette, men som alltid så slipper sånne nyheter når jeg ikke har tid til det. Men dagens tema er skam. Fy fader. Forrige fredag kunne jeg legge ut video om at Hotel Cæsar legges ned. I slutten på 2017, og at det liksom... Det siste episoden skal vises. Og så i dag får jeg nyheten om at det skam vises den siste sesong. Liksom, når denne fjerde sesongen er over, som traileren har kommet ut på, så legger skam ned. What the fuck? Så jeg føler fortsatt skam, man driter mange gode historier å vise, og så kommer det ikke mer enn det, og så legger det seg ned, og så bare... Hva skjer med 2017, folkens? Alt bare forsvinner ut av mitt liv. Jeg vil ikke, jeg nekter. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre, jeg, altså. Jeg er kjempeglad for at Sara får sin egen sesong, og det er en viktig sesong, og det er en karakter som aldri, altså, ikke har blitt vist så mest på norsk TV. Men, hva med Vilde sesongen? Hva med... Det blir sko, de sko viser, de må jo speile alle de tre årene på videregående, ikke bare to. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Jeg gleder meg til den nye sesongen begynner på mandag. Jeg gleder meg så sinnssykt masse. Men... Siste sesong? Jeg vet ikke om jeg kommer til å klare å takle dette. Jeg altså, herregud, fy faen. Hva skjer, folkens? Hva skjer med 2017? Katten min dør. Cæsar legges ned. Skam legges ned. Alt. Nå høres ikke ut til den deprimerte personen. Ja, jeg har egentlig ikke tid til dette, så dette ble bare en liten kort video, men jeg tror det kommer til å bli en veldig god skamsesong, og jeg tror vi kommer til å få se masse tidsdagerevene, og vi kommer til å se masse fra de andre, og jeg tror ikke det bare kommer til å handle om Sana, selv om det er Sana som sesongen. Så jeg tror det kommer til å bli en veldig god avsluttende sesong, da. Det tror jeg virkelig, for Julie Andem, hun har virkelig lov til. Og jeg vil bare takke Julie Andem for alt det gode når hun kom til skam. Tusen, tusen takk. Nå må jeg pakke, for jeg reiser til Sandnes om... Hva klokka nå? Det er en halvtime til jeg skal være på Håvik, der vi skal kjøre videre, så jeg reiser snart, ok? Men folkens, stay strong.